nummer 19 etter første omgang. Han hadde da 101,5 meter. Det var under konkurransen i dag ujevne vindforhold, av og til vindstille, ikke oppdrift for en del av hopperne her i finaleomgangen. Og Espen får til et kjempebra hopp her, 112 meter, en vakker avslutning. Espen er jo en av de hopperne som har virkelig stor kapasitet. Han har vel så langt ikke greit å få det helt til, men her ser vi at han gjør et teknisk veldig fint hopp, der han løser arbeidsoppgavene sine helt glimrende. Han er plaget med å være litt for sen ute, men her treffer han kanten bra og har han en veldig fin V-stil. Han er også ofte plaget med å ikke få ut den høyre skia, men her ligger han fint mellom skiene og gjør et glimrende hopp. Det der er absolutt verdensklasse over. Og han ble nummer 9 til slutt i dag. Beste plassering i Falun sist helg var jo en 10. plass. Så skal vi se Helge Brennryen, 101,5 meter i første omgang. Han var nummer 19 da. Hopper noe bedre her, 102 meter og 17. plass til slutt. Og det er oppmuntrende, Trond Gjøran. Jeg synes Helge gjør utrolige prestasjoner. Han er tross alt det første året han er på kartet på skikkelig vis. Han har hevet seg fra konkurranse til konkurranse. En mann vi kan vente oss mye av. I dag så synes han har prestert opp imot det vi kan forvente av han. Han skal få flere sjanser fremover. Lasse Ottesen, som du husker, annenplass i Falun. Han var nummer 18 etter første omgang i dag med 101,5 meter. Det ble altså ingen laghopping i ropholding i går på grunn av regnvær. Men her Lasse Ottesen i finaleomgangen. Og et atskillig bedre hopp av Ottesen. Riktig nok ikke nedslag. 108 meter, og han hopper seg fram til en 13. plass i dag og tar verdenscuppoeng. Lasse gjør et godt teknisk skihopp. Et av de aller beste. Men du ser han er litt for sent ute. Han greier ikke å holde kroppsføringen sin og holde hofta høy gjennom hele sveven. Dermed så mister han en del av det luftpresset han skal ha på kroppen nedover. Dermed så blir det vel ikke så langt som det kunne ha blitt. Men Lasse skal være veldig fornøyd. Han viser det at han henger med i verdenstoppen, og det, han er der han skal være. Og så Øyvind Berg, som debuterer i verdenscupsammenheng denne sesongen i ropholding. Nummer 16 etter første omgang, 103 meter. Har hoppet færre hopp enn de andre på grunn av skade i høst. Slår av faktisk til 99,5 meter. Kommer på 16. plass på plassen etter verdenscuppoeng. Gjør en god innsats Øyvind også, utifra det spede grunnlaget han har på snø. Han gjør vel ikke noe topphopp her, men han er absolutt der vi forventer å ha. Jeg tror det at han hever seg mer utover sesongen. Det er et bra Øyvind-hopp, men jeg tror vi får se han i en annen utgave senere på sesongen. Så har vi Steve Dunlop fra Frankrike. 14. plass etter første omgang, 104 meter, og han hopper seg enormt opp her. 113 meter, et av de beste, lengste hoppene, og 5. plass til franskmannen til slutt. Kanskje kom olympiaden deres litt for fort på dem. De har virkelig tatt av skikkelig med V-stilen. Teknisk veldig flott hopp, det vil si at han greier å få bevegelsen frem over kneet der leggen står i ro. Han har fart med seg ut fra hoppet. Han behersker V-stilen bra. Det er et flott skihopp, men det er jo mulig han hadde litt grann luft, men franskmenn, de er kommet for å være med i topp. 11. plass hadde han som sin beste plassering i Falun, nå altså en 5. plass og en ny franskmann, Molard, som var nummer 13 etter første omgang. Molard har også hevet seg mye med V-stilen, det er jo et fantastisk fint hopp her med et nydelig telemarkedslag. 112 meter og helt oppe på 3. plass. Til slutt Molard. Franskmennene gjorde det jo veldig godt på hjemmebane, en 6. og 8. plass i Courchevel. Jeg tror at franskmenn, som jeg sa i sted, kommer til å være med i toppen. Og vi har sett og hørt fra treningsleirene deres som har vært i Sverige og Finland, at de har hevdet seg meget godt både i forhold til svenske og finske utøvere. Og absolutt et kraftig lag. Martin Høllvart, 2 sølvmedaljer i OL. Nummer 9 etter første omgang, 107 meter. Han var bare på en 18. plass som det beste i Falun. 111,5 meter. Det er veldig bra. Vi har ventet kanskje mer av han. Han viste jo veldig store fremganger i fjor. Han har rotet litt grann sånn teknisk, både med V-stil og teknisk på hoppet. Men her ser du at han gjør et ypperlig V-stil-hopp. En av dem som
kanskje har aller, aller størst kapasitet I det World Cup-sirkuset. Fjerdeplass ble det på Østerrikeren, og så da Bjørn Myrbakken. Beste nordmann, nummer 5 etter første omgang med 108 meter, og Myrbakken var veldig uheldig med vindforholdene I Tyskland I Ropholding I dag. Men allikevel så synes jeg han får mye ut her, ut av hoppet. 101 meter faller riktig nok ned til 12. plass. Blir korrigert til 101,5 meter. Myrbakken som altså tok en fin fjerdeplass forrige helg. Jeg synes han, også han gjør et veldig bra hopp. Det nok luftforhold som har spilt han et lite puss. Han greier ikke å få fullført bevegelsen sin helt frempå. Han blir litt for hard, og det kan tyde på at det litt lite luft. Og det gjør sitt til at han mister en del meter. Men han har en av dem som har virkelig fått til V-stilen, og som viser konkurransegenskap og som vi har og kommer til å få nytte av litt om. Stilkarakter fra 17,5 ned til 16 som vi ser der. Og Bjørn Myrbakken har altså verdenscuppoeng nå I 3 renn. Den beste japaner Nishikata nummer 3 etter første omgang med 110 meter. Da var 111,5 det lengste. Japanerne kommer jo voldsomt. De har jo jobbet hardt og systematisk de siste 3-4 årene. Hoppsporten ganske stor I Japan. Han vann jo det meste av det de var med på I sommer. Der har vi Molnar som venter spent på lengden som 107 meter. Og han får helt opp I 19,5 for dette hoppet. Det kan kanskje synes noe høyt. Det nok I meste laget det. Men V-stilen jo bra. Det jo et godt hopp å se at han får skien til å ligge ute på siden av kroppen. Og dermed så skaper både kropp og ski en luftpute som han svever utrolig bra på. Han var nummer 8 I Falun. Og blir altså bra plassert her Nishikata, en femteplass. Så da Stefan Synn fra Schweiz, 109,5 meter I første omgang. Da var han nummer 2. Og så han gjør et godt skihopp. Jeg vil tro det at heller ikke han har vært helt heldig med vindforholdene der. Men Synn er jo en av dem som har utviklet V-stilen best. Og kan virkelig vise seg fra en god side. Han hadde jo en dårlig sesong I fjor, men her gjør han et flott skihopp. 106,5 meter, 236,3 poeng. Det var jo veldig jevnt her. Og det bare en mann som kan slå synt nå. Det mannen som står igjen. Det Atmeier fra Østerrike som vant begge rennene I Falun. La meg også her nevne at beste finne I dag ble Soinonen på 26. plass. Så det raske skiftninger I toppen I hoppsporten akkurat nå. Ja, det jo en del av gamet, det at det varierer mye. Vi har jo også hoppere her hjemme som ikke får det helt til akkurat nå, men det kommer nok senere utover vinteren. Og så da Rathmeier, det lengste hoppet I første omgang, ledelse og alt tydet på at han skulle vinne, men stilmessig det ikke bra nok her, den samme lengden som Synn, og det betyr etter hvert at Stefan Synn fra Schweiz vinner sin fjerde seier. Her har vi ham. Han vant de 3 første I 91-sesongen. Slår Østerrikeren med 1,7 poeng. Synn som bare hadde en 20. plass som sitt beste I Falun. Jeg tror nok til at Østerrikeren får skarpere konkurranse. Det blir jevnere sesong I år enn det har vært de her to foregående sesongene. I fjor så var det jo Østerrikeren og Niemeren som dominert. Jeg tror det at vi får en artig vinter.